Norsk romantikk og lyrikk, del 2, Wergeland og til foråret. Denne delen må ses i sammenheng med introduksjonen om Wergeland og Welhaven, og del 1 som tar for seg Welhavens En vårnatt. På samme måte som med Welhavens En vårnatt skal vi nå også se på form og innhold i til foråret. Først skal vi starte med å lese diktet, og aller først vil jeg gjerne forklare et par begrep. Forår betyr vår, så til foråret er da til våren. En anemone er en blåveis, en av våre tidligste vårblomster. Vitten er et ord som kommer igjen stadig vekk, og vitne er jo å fortelle sannheten om noe til noen. Eder og i er gamle former, eller danske former egentlig, for dere. Gjestebud vil si å ta imot gjester, ha fest. Titt betyr ofte, og en patriark er en farsfigur, en ærverdig, gammel, respektert farsfigur. Til foråret. Å, forår, forår, redd meg. Ingen har elsket deg ømmere enn jeg. Ditt første gress er meg mer verdt enn en smaragd. Jeg kaller dine anemoner årets pryd, skjønt jeg nok vet at rosene ville komme. Ofte slyngede de fyrige seg efter meg. Det var som å være elsket av prinsesser. Men jeg flyktet. Anemonen, forårets datter, hadde min tro. Å, vitten da, anemone, som jeg fyrigen har knelet for, vitten foraktede løvetann og lerfivel, at jeg har aktet eder mer enn gull, fordi i er forårets barn. Vitten svale, at jeg gjorde gjestebud for deg som for et hjemkommet fortapt barn, fordi du var forårets sendebud. Søk disse skyers herre og be at de ikke lenger må riste nåler ned i mitt bryst fra deres kolde blå åpninger. Vitten gamle tre, hvem jeg har dyrket som en guddom, og hvis knopper jeg hvert forår har talt ivrigere enn perler. Vitten du, som jeg så ofte har omfavnet med en sønnesønns ærbødighet for sin oldefar. Å ja, hvor titt har jeg ikke ønsket å være en ung lønn av din udødelige rot og blande min krone med din. Ja, gamle vitten for meg, du vil bli trodd, du er jo ærverdig som en patriark. Be for meg, skal jeg øse vin på dine røtter og lege dine arr med kyss. Din krone må alt være i sitt fagreste lysgrønt, dine blader alt suse der ute. Å, forår, den gamle roper for meg, skjønt han er hes. Han rekker sine armer mot himmelen, og anemonene, dine blåøyde barn, kneler og ber at du skal redde meg, meg der elsker deg så ømt. Som i diktet av Welhaven er også våren eller naturen motivet i Wergelands dikt. Her er det et lyrisk jeg som ber en bønn til våren og ber blåveisene eller anemonene, da, svalen og et gammelt tre om å vitne for ham slik at våren skal kunne forsøke å redde han fra døden. Temaet i diktet er liv og død, eller kanskje rettere sagt frykt for å dø eller for å miste tilknytningen til livet. Og stemningen i dette diktet er noe desperat og følelsesladet, og fremhever alvoret i diktet veldig godt. Som En vårnatt vil jeg også si at dette er et sentral lyrisk dikt, det vil si at det handler om de store universale temaene, som for eksempel livet og døden. Til foråret av Henrik Wergeland ble skrevet i mai 1848, bare noen få uker før Wergeland døde av sykdom. Hvis vi sammenligner Til foråret med En vårnatt, så kan vi se at det også skiller seg på mange måter fra Welhavens dikt. Til foråret er skrevet i fri form, altså uten enderim eller fast oppbygging. Diktet består av 13 strofer på alt fra 2 til 4 verselinjer, og verselinjene har ingen fast lengde eller rytme. Denne mangelen på rim og rytme
kan være med på å understreke spontaniteten og de sterke følelsene som kommer fram i diktet. Og Wergeland var jo dessuten opptatt av å eksperimentere med disse frie versene. Sammenligner vi språk og ordbruk i En vårnatt og til foråret, så ser vi at språket i Wergelands dikt bærer preg av å være mer spontant og fullt av følelser. Det er mange utropstegn, for eksempel i første strofe, «Å, forår, forår, redd meg!» Også ordvalg som «slyngende», «roper», «fortapt», «redd meg», viser dette tydelig og får fram det desperate i diktjegets bønn. Og når vi da i tillegg vet at diktet ble skrevet bare noen få uker før Wergeland faktisk døde av sykdom, så blir jo desperasjonen og den desperate stemningen enda tydeligere. I dette diktet finner vi mange eksempler på personifikasjon og besjeling. Språket er billedrikt. Våren blir for det første bedt om å redde det lyriske jeget flere ganger i diktet. I tillegg beskrives rosene som prinsesser eller at de slynger seg fyrige efter meg, og vårblomstene, svalene og ikke minst et gammelt tre blir bedt om å vitne om at det lyriske jeget virkelig elsker våren og at han derfor bør få leve videre. Treet er et av de viktigste språklige bildene i dette diktet. Treet beskrives som en oldefar som er høyt elsket av det lyriske jeg. Og det er ikke bare en oldefar, men det er en oldefar som jeg har dyrket som en guddom og elsket som en sønnesønn. Jeg ønsker til og med å være en ung lønn, altså et annet type tre, og blande sin trekrone med din, altså gå i ett med naturen. Den gamle, ja, gamle vitten for meg, den gamle er da dette treet, som er en patriark, en farsfigur. De siste to strofene, din krone må alt være i sitt fagreste lysgrønt, dine blader alt suse der ute, forteller at dette treet nå holder på å springe ut i all sin prakt. Og forår, den gamle roper for meg, skjønt han er hes, altså den gamle er da dette treet, den roper om å redde det lyriske jeget, men treet er hest, så utsiktene for å bli reddet er kanskje ikke så gode. Han rekker sine armer, altså sine greiner, mot himmelen. Så her ser vi hvordan dette treet får sjel, blir nesten som et slags menneske. Akkurat som i En vårnatt så er disse personifiseringene og besjelingene med på å gjøre naturen mer levende og guddommelig. Alt har sjel, og Gud finnes i alt. Romantikerne så jo også på naturen som det evige, det udødelige, mens menneskene er forgjengelige. Og derfor er jo da et ønske om å blandes med naturens udødelige sjel nettopp det vi ser i den strofen jeg nevnte, der jeg snakker til det gamle treet og vil blande sin krone med treets. Virkemidler som metaforer og gjentagelser brukes også i diktet. Metaforer ser vi for eksempel når naturen beskrives som å være noe mer, altså det å være elsket av rosene er som å være elsket av prinsesser. Blåveis hestehov og løvetann er vårens barn, altså bildet på våren. Og akkurat som i En vårnatt så er jo dette med på å gjøre naturen levende da, og få oss til å se nye sammenhenger mellom ting. En annen metafor på det lyriske jegets sykdom ser vi i strofe 6, der jeget ber om at man ikke lenger må riste nåler ned i mitt bryst, altså en metafor, et bilde på sykdommen. Gjentagelse er jo noe man bruker for å understreke viktige element eller ord i et dikt, og i til foråret så er det blåveisen, det gamle treet, ordet forår, som blir gjentatt mange ganger, i tillegg til ordet vitten. Det kommer dermed klart fram at det er viktig for forfatteren, eller det lyriske jeget, at blåveisen, anemonen og det gamle treet vitner for våren om hvor høyt den er elsket. Våren er jo symbolet på en ny start, på noe levende.
i motsetning til døden. Og det kan også være da et symbol på det guddommelige. Kontraster mellom det høyverdige og det alminnelige eller lave er også et språklig virkemiddel som går igjen i til forråret. For eksempel så sier det lyriske jeg at gresset er mer verdt for han enn smaragder, og at selv om de vakre rosene elsker han, så elsker han selv blåveisen. Og ugresset, løvetann og hestehov har større verdi enn gull. Denne blandingen av det høye og det lave er et typisk romantisk trekk, men det kan kanskje også tolkes som en slik understrekelse da, av kontrasten mellom liv og død. Hvis vi skal oppsummere til forrige, så kan vi da si når det gjelder motiv at vi har et naturmotiv, våren. Formen er frie vers, altså ingen fast rytme eller rim. Innholdet handler om tema er døden, frykten for å dø. Det er et veldig billedrikt språk med mange språklige bilder, gjentagelser, kontraster. Tematikken viser også, eller diktet tar også for seg, denne, det spesielle slektskapet mellom mennesker og natur. Det ser vi for eksempel i dette bildet på treet og det lyriske jeget. Og at naturen igjen er et sted man kan gå til for å søke hjelp. Til forrige viser fram Wergeland som den venstreromantikeren han var. Han var opptatt av å sprenge grenser, av å skrive spontant og uttrykke følelser, og han skrev vanligvis om nåtiden eller om framtiden. Diktet som en vårnatt antyder at naturen kan hjelpe deg med å overkomme problemer, at det er et nært slektskap mellom menneske og natur, at natur er mer enn bare natur, og kanskje kan naturen til og med redde deg.